Veldig lenge borte, mor? Nei, Dina, ikke så lenge. Bare til far og jeg har tjent nok penger til å ta imot dere. Det var synd du mistet jobben, far. Ikke tenk på det, du, Dina. Jeg finner fort en ny, og da kan vi være sammen igjen. Vi er bare heldige at tante Mona og onkel Kåre sa at dere kunne komme og bo hos dem en stund. Jeg vet det, men akkurat nå kjenner jeg meg ikke så heldig. Men jeg er sikker på at jeg føler meg heldig om et lite øyeblikk. Åh, du er nå en flink jente, Dina. Vi vil savne deg. Jeg vil savne dere også. Du får være snill gutt da, Adam. Greit? Ja, far. Og passe på søsteren din, ok? Greit. Du vet vi er glad i deg, ikke sant, Erika? Jeg vet det, mor. Vi kommer bare til å savne alle så veldig. Vi vil savne dere også. Men tenk på det. Snart så er vi sammen igjen. Ha det! Ha det! Ha det! Vi ses! Ha det! Ha det! Ja, så er det nå det skjer, da. Ja, det er nok det. Er du sikker på du greier deg, Mikkel? Det er da klart, mor. Ikke glem, jeg er blitt 16 år, da. Ta vare på denne karen nå, greit? Jeg er glad i deg, gutten min. Det var synd det skulle bli slik. Åh, du hadde bare litt uflaks, far. Vi kommer igjen så fort du har fått greid opp. Vi greier oss fint. Klart det. Dropp å kalle meg Mikkel! Ja, Hanne, nå er drosjen her hvert øyeblikk. Tenk da, din første drosjetur og første flytur. Og begge to på samme dag. Du kommer til å få det kjempegøy. Ja da, sikkert. Så, jenta mi. Du vet jo, det er ikke annet vi kan gjøre. Jeg vet det, men jeg liker det ikke. Du kommer til å trives hos tante Aud. I Kalifornien skinner sola alltid. Ja, det blir gøy. Du kan tro det er like tungt for oss alle at familien skal skilles. Prøv å være tapper, ok? For meg. Jeg prøver. Det er jenta si det.
Du er en kjekk jente, du, Hanne. Jeg er veldig stolt av deg. Jeg er stolt av deg også, jeg, far. Vær nå snill jente hos tante Auda, ok? Ja da, far. Det skal jeg. Går det bra, tror du, vennen min? Jeg tror det, mamma. Ring meg når du kommer frem til tante, ok? Ja da. Ha det! Vi ses snart! Ja, men hvor snart? Kjære, jeg skal hjelpe deg, jeg. De ondskapsfulle bikkje. Jeg bor det. Hvor er min skjønne lille englebasse? Den skrekkelige damelosjeforeningslunsjen tok flere timer, og alt jeg kunne tenke på var den søte, underskjønne jenta mi. Hvem? Meg? Ikke vær innbilsk. Jeg mener da kose, nose, nussen og blessa som snart skal bli mor. Får du gjort unna jobben din da? Ja da. Og du har ryddet opp i stuen som jeg ba deg om? Ja da. Mari, hjelp meg. Jeg har jo sagt du ikke skal gjøre jentas jobb, ikke sant? Ja da, fru, men... Ikke noe menn her, Mari. Hvis jeg skal fø på denne ungen, får hun gjøre sin del av jobben her i huset. Men hun er jo bare ungen, kjære frue. Hun trengte litt hjelp. Huset er så stort, og hun er så lita. Jeg gir blaffen! Hun er bare godt av å skulle anstrenge seg litt. Jeg vil ikke ha noe av at du hjelper henne. Har du oppfattet det? Ja. Har alle her skjønt det? Ja, jeg forstår. Tenk til å prøve å overtale de innbilske losjeforeningsdamene til å utnevne meg til formann er det mest slitsomme jeg noensinne har vært tvunget til. Bortsett fra å huse utakknemlige slektinger som ikke gidder gjøre noe. Jeg går opp for å hvile nå. Se til at jeg er stille her. Ja vel. Ja vel. Og du, gjør ren kurven til noblessa og bank putene. Min bedårende lille nusepus må ha det så behagelig som mulig før hun skal føde valper. Ja, det skal jeg gjøre, tante Aud. Selvsagt gjør du. Jeg ba deg jo om det. Og for himmelens skyld, rydd opp dette rotet. Hvorfor liker ikke tante Eid med Mari? Oi, det tar det så tungt, engelen min. Denne gamle surhurpa liker ikke noen, bortsett fra denne bikkja hennes. Hvorfor liker ikke du meg, noblessa? Jeg liker deg. Bikkja ligner bare på frua. Så er det. Jeg mater deg, jeg bader deg, jeg går tur med deg. Jeg gir deg gode biter. Jeg synes du kunne like meg. Du, er det ikke bedre vi er venner? Hva gjør du med komtessa noblessa utakknemlige skittunge? Ikke noe. Æresord, jeg bare... Du har plaget henne, det ser jeg. Tenk å hevne deg på meg ved å plage den stakkars uskyldige hunden. Men jeg har ikke... Du kan bare våge å la dine problemer gå ut over min hund, ditt grusomme beist. Du kan prise deg lykkelig for at faren din er min bror. For var vi ikke i slekt, stod du alene på gaten. Gå opp på rommet ditt, din rakkerunge. Kanskje det hadde vært bedre for meg å bo på gaten. Det var da bedre enn å bo her hos deg og den snørrhoven, bikkja di. Jeg sa gå på rommet ditt. Og kom ikke ut før jeg sier at du kan. Jeg savner min egen familie. Hva er det som skjer? Hva i alle dager?
igjen! Gå på rommet ditt, og kom ikke ut før jeg sier at du kan! Hva er det som skjer i kjelleren? Det må da være fyren som bråker. Hva er det nå da, din bråkmaker? Himmel og hav! Jammen tror ikke at kvalpen kommer! Fru Aud! Fru Aud! Fort deg og kom! Nå kommer Noblesas kongelige kvalper! Det er nærmest noe av det latterligste jeg noen gang har sett. Den hatten må være en helt ny modell, hva gutt? Kaller hun en jernskalk eller en buerlue? Tja, selv om jeg ikke selv begriper dusten av dette, har du visst valgt komikerlinjen på skolen. Har du tenkt å fortsette der, eller kunne du tenke deg å skifte rollefag? Ja, hva sier du? Ja, dette skal gå greit. I morges åpna jeg felle og redda en mus i badekåpa mi, men ikke aner jeg hvordan den havna der. Nå får du styre deg. Sigaren min blir jo tilsørt og avskyelig, og jeg er den eneste som skulle gjøre det. Men du må være sulten, du gutt. Kunne du kanskje tenke deg en saftig god buff? Eller kanskje du vil ha en stor skål varm melk? Hvem vil ikke det? Du skjønner det, kamerat. Folka ovenpå har matskapet fullt. Der ovenpå. Masse med mat, masse med melk. Vomfull av mat. Snop for en tass. Ta til du sprekker. Spiser du for mye, får du så det rekker. Vel, jeg sa jo ikke akkurat at det ble lett, vel. Og selv om jeg hadde, ville du ha trodd på en rotte som røyker sigar. Sett i gang, Fido. Eller skulle jeg sagt, fett i gang, Sido, i alle fall. Her er det jeg sier. Ha det til vi ses! Ta bort smertene hennes, Mari! Ta bort smertene hennes! Åh, hør nå her, Frøvd. Du vet like godt som jeg før en skuespiller av noblessa er. Hun har det bare bra. Hvor lang tid skal det ta, Mari? Det er ikke lenge til nå, Frøvd. Det varer ikke lenge før det blir bestemor til noen flotte kvalper. Jeg tror ikke jeg greier det. Jeg besvimer. Nei, jeg klarer ikke å pleie deg begge to. Sett deg ned og senk humør og bena. Æsj, for et latterlig forslag. Ikke tal om jeg gjør. Gjør som du vil. Flytt deg nå. Her kommer første vann. Jeg blåser i om jeg blir skjelt ut. Jeg må gå ned dit. Slekk, ja, kvølpen min. Legg deg her hos søstra di. Det kommer flere til å vekk. Nå lutt å hente mer vatten, frue. Her kommer den til. Er det mitt søte, frue?
Heisan, det var jenta si det. Ja, nå kommer det visst ikke flere. Flink jente, noblesa. Nå har du født 5 gør fine kvalper. Ja, nå får jeg full rydde opp her. Hvordan går det med dem? Bare bra, Mari. Syns du jeg burde gjøre noe med tante Aud? Nei. Greit, lille frøken. Nå får vi sette i gang og pynte på hennes majestet, dronningmora. Tanta de har utpetset hennes nærvær, og noblessa er ikke vurdig børste på en hel uke. Mari? Ja, venn min? Hvorfor har ikke tante Aud vært på kjøkkenet siden valpene ble født? Hun har ikke sett noblessa siden fødselen. Ja, Hanne. Å svime tå som en stymperaktig bløtfisk er ikke det nobleste oppførsel, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg tror jeg trengte disse dager, jeg, for å finne en unnskyldning for denne fege oppførselen sin. Og kjemfer med denne sensibelt blodforklaringen. Vi får se hva hun ser. Tror du vi får beholde Krølle? Krølle? Er det det du har døpt denne lille inntrengeren vår? Ja, på grunn av krøllen på den gøyale halen. Liker du det? Jeg liker halen, jeg liker navnet, og jeg liker han. Jeg også. Tror du tante Aud legger merke til at han ikke er noblessas? Så, nå klarer jeg aldri å oppdage forskjellen. Hallo, det er besøktid på fødeavdelingen. Går det bedre med deg i dag, frue? Pytt med det. Et par dager til seng så er jeg frisk som et fisk. Jeg aner virkelig ikke hva som kan ha frembrakt en så voldsom allergi. Jeg har jo sensibelt blod, vet du. Og hvordan har min skjønne vofse det? På bedringens vei, ser jeg. Jeg beklager jeg ikke har besøkt deg før, noblessa, men jeg var indisponert. Vær så god, komtessa noblessa. Bare en bagatell til den nye moder. La meg nå se litt på den indige familien. Jeg har allerede navn klar til alle sammen. Dette er prinsesse Patricia. Er det ikke bedårende? Og her har vi greve Belfort. Neste er hertuginna Pompa. Og dette må være Sir Winston. Jeg elsker det navnet. Og du kåres til Lord Regenten. Og dette prakteksemplar av beundringsverdig hunderase kaller jeg... Hva er det? Vel, frue, du kan vel kalle en fremmed turist fra en ukjent planet? En inntrenger? Vel, en gjest, kanskje? En foreldreløs som var så heldig å snuble over komtessene her. Og siden hun har så mye mjølk, så jeg da ikke noe gære i det. Men hva hvis noblessas barn blir smittet av ham? Vi vet jo ikke hvor han kommer fra, hvor han har vært. Nei, frue. Jeg tror ikke at husky er noe smittsomt akkurat. Husky? Ja, Krølle er en husky. I hvert fall ser han sånn ut. Jeg burde ha skjønt at du har noe med dette å gjøre. Men en husky som blander seg med mine afghanske mynder. Har du mistet forstanden? Ut! Han skal ut nå! Nei, hør nå her, fru Aud Arnmo. Denne husken har like mye rett til noblessas mørk som kvølpen hennes. Hun har den, og han trenger det. Og jeg kan ikke se noe annet at så er det.
Du kan herse med meg og diktere denne stakkars niesa di slekt du vil. Men denne hunden er bare kvølpen. Og du kaster ikke ut en dine kvølp i denne kalde lufta før han er sterk nok til å klare seg selv. Det får gå da, Mary. Krølle får bli så lenge komtessa noblesa nedverdiger seg til å ville fø på ham. Men så snart han er avvent, skal han ut av mitt hus. Er det oppfattet klart? Ja, frue. Det har jeg oppfattet. Bra. Og tusen takk skal du ha. Og du takker ikke så mye om 6 uker, da han ikke behøver mjølk mer. 6 uker? Ja, og inntil da må vi finne ut hvordan vi kan behølle en krølle. Men jeg tror jeg fikk satt ordentlig fra til denne surtanta di, syns du ikke? Ja, det er du rett i. Effektfull entré, men ærlig talt tror jeg faktisk du gjorde større inntrykk på gulven på meg. Si meg, er det et sultent uttrykk du har, eller er du bare glad for å se meg? Er det annet nytt da? Hver gang jeg ser deg er du sulten. Du er jammen proff til å pipe. Det er liksom jeg hører, hvor er middagen? Jeg bare spøker, gutt. Kom igjen, la oss få litt mat til deg. Ikke rare greiene, men jeg kaller det igjen. Kunne kalt det Berit, men det hadde vært dumt. Rene rottereire. Her er den. Jarlsberg. Utsøkt fjellduft. Men du vil nok kanskje si utsøkt matlukt. Oi, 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 har du sett da? Litt av en balansekunst du viser frem deg, gutt. La oss se om du greier igjen til. Nei, nå kan du kalle meg en krakk. Faktisk er det bedre med konjakk. Jeg må si jeg beundrer det nummeret, gutt. Du har et visst medfødt talent. Det er jo ikke det verste. Hva skal man med ufødt talent? Men avslutningen kunne jo godt trimmes litt. Men det går jo rett på. Kom igjen, gutt, la oss ha litt gøy. For en praktfull idé, Aud, å drikke te her på terrassen din. Verandaen, du. Jo, vel, siden dere vurderer meg som medlem, og tør jeg si embedet, tenkte jeg vi skulle gjøre noe helt særlig i dag. Vel, som du vet, Aud, tar det enormt lang tid å oppnå medlemskap i Damelosjeforeningen. Visst vet jeg det. Vi må passe på bare å oppta de mest hjertevarme og tolerante damer. Selvsagt. Har dere forresten møtt min niese, Hanne? Jeg har passet henne det siste års tid, mens min stakkars uheldige bror kommer seg etter et uheldig tilfelle. Hun er simpelthen skjønn. Vi elsker hverandre. Dere ville trodde hun var min egen datter. Vi koser oss sånn. God dag, mine damer. Får jeg skjenke litt varm te? Fy dårne! Så hjertevarmt av deg å passe henne ut. Hjertevarmt? Tøys, hun er jo familie. Dere hadde gjort akkurat det samme. Er vår lille overraskelse klar, kjære Hanne Pus? Ja, kjæreste tante. Praktfullt! Kom til meg, mitt barn. Se til at det går nøyaktig etter planen. La showet begynne. Kan du vite hva Aud har planlagt?
så nydelig. Ikke noe rart hun har så mange premier, Aud. Hun er jo absolutt perfekt. Absolutt henrivende. Har du sett? Ser du henrivende? Nå ler jo ikke det. Nei, jeg har aldri sett. Fantastisk. Har du sett? Men i alle dager er dette... Det er det morsomste jeg noen gang har sett. For et festlig lite show du har satt i stand. Ja, veldig festlig, ikke sant? Han er en omstreifer som Hanne tok inn. Han pleier ikke å leke stort med mine rasehunder. Så niesen din er like snill og godhjertet som deg, Aud. Du må da være kjempestolt. Ja, det er jeg naturligvis, tror jeg da. Ja, men tusen takk da. Så flink hun. Så imponerende. For en flink mamma. Flink bisk, krølle. Ja, jeg er i hvert fall veldig imponert. Absolutt. En vær med så stort hjertelag og tålmod at hun tar inn en løshund og lærer ham slikt, er nettopp den typen vi trenger i Damelosjeforeningen. Sier du det? Så helt avgjort. Denne hunden er absolutt henrivende. Kanskje du vil la ham opptre til veldedighetslunsjen vår neste måned, når vi velger deg inn? Mener du? Det stemmer, Aud. Du er akkurat den hensynsfulle, tålmodige og varmhjertige typen vi trenger i styret. Alle hundene dine er flinke, Aud, men denne inntar førsteplassen. Adjø, takk for i dag. Vi ses for nå, ja. Farvel. Det var veldig hyggelig. Kan krølle få bli, tante Aud? Under disse omstendigheter har jeg neppe noe annet valg. Men hvis dere forråder meg slik en gang til, setter jeg dere på porten alle tre, uansett om det er noe som heter Damelosjeforening eller ei. Vil du nå se til å slutte å skade deg? Jeg har ikke kjent deg lenge, men det kjennes som evig. Det er det samme hva vi gjør, bare vi er sammen. Du er min spesielle venn som jeg betror meg til. For du er her hos meg, og jeg er her hos deg. Med deg er ingen ensom, med deg er ingen trist. Hver dag er en festlig dag, du lokker frem mitt smil. Med deg er jeg lykkelig, med deg er jeg så glad. Du er jo den aller beste vennen jeg har hatt. Du vekker meg hver morgen, så går vi ut og leker. Det går så fort at ingen husker klokken. Når jeg skal gå og legge meg, er du alltid hos meg. Om morgenen når jeg våkner, er du alltid der. Med deg er ingen ensom, med deg er ingen trist. Hver dag er en festlig dag, du lokker frem mitt smil. Med deg er jeg lykkelig, med deg er jeg så glad. Du er jo den aller beste vennen jeg har hatt. Jeg har ikke kjent deg lenge, men det kjennes som evig. Det er det samme hva vi gjør, bare vi er sammen. Du er min spesielle venn som jeg betror meg til. For du er her hos meg, og jeg er her hos deg. Med deg er ingen ensom, med deg er ingen trist. Hver dag er en festlig dag, du lokker frem mitt smil. Med deg er jeg lykkelig, med deg er jeg så glad. Du er jo den aller beste vennen jeg har hatt.
går vi ut og leker. Tiden bare går så fort at ingen husker klokken. Når jeg skal gå og legge meg, er du alltid hos meg. Om morgenen når jeg våkner, er du alltid der. Med deg er ingen ensom, med deg er ingen trist. Hver dag er en festlig dag, du lukker frem mitt smil. Med deg er jeg lykkelig, med deg er jeg så glad. Du er jo den aller beste vennen jeg har hatt. Ålreit, jenta mi. Nå kan du få kikke. Gratulerer med 8-årsdagen. Tusen takk, Krølle. Tusen takk, Mary. Jeg ønsker jeg får se familien igjen. Krølle og jeg har en liten gave til lille gullet mitt. En presang? Er det sant? Hva er det? Skateboard! Tusen takk, Mary. Noe så flott! Greit, greit. Sliter med helsa. Ålreit, dekk to. Ut ur kjøkkenet mitt med denne greia. Gratulerer. Faren din har ringt. Du og den lille løsbikkja di skal reise hjem. Og dette stedet husker jeg. Se, Krølle, det er dammen hvor jeg pleide å gå på skøyter. Vær så snill å oppføre deg, unge dame. Ærlig talt burde du ha lært noe bedre oppførsel etter alle de årene hos meg. Jeg er bare glad for å komme hjem. Ikke annet sånt her. Ja, da er vi jo to som er glad. Gud, så kaldt det er her. Reidulf, skru på varmen. Åh, for et skrekkelig sted dette er. Men hvorfor ble du med oss hjem da? Du kunne bare satt meg på flyet. Jeg har forklart det adskillige ganger. Washington State er den eneste staten i USA hvor komtessa Noblesa ikke har vunnet mesterskapet. Så jeg kombinerer arbeidet med å returnere deg til dine foreldre med fornøyelsen av å ta gullet i Washington hundekonkurransen. Når vi vinner første premie i dette gudsforlatte utstedet, har vi vunnet topppremie i hver eneste stat i USA. Ingen annen champion har greid det før. Vi er her! Vi er her! Hei, så godt å se deg igjen. For en praktfull idé, Aud, å drikke te her på terrassen din. Tante Aud! Familie. Aud, så hyggelig å se deg. Vi er så takknemlige for alt du har gjort for henne. Takk for at du kjørte henne helt nede fra California. Jeg kommer med henne personlig av en grunn og ikke annet. For at Contessa Noblesa kan erobre vinnerplassen i Washington State hundekonkurransen. Denne Contessa Noblesa? Skal hun bli med i konkurransen? Unger, ta dere sammen.
Jeg mener, hvis tante Aud vil stille opp med sin premiemyndi i hundekonkurransen i morgen... Mikael, hva er det dere ler av? Unnskyld, Aud. Det er bare... Vel, det er bare... Ja, det kunne jo ikke du vite, men... Vite hva? At Washington hundekonkurranse er et hundesledeløp. Noe så nydelig. Vær nå snill og dropp dette, Aud. Ja, dropp det, Aud. Noblesse er da ikke noen sledehund. Noblesse kan greie alt jeg ber henne om. Hun er en champion. Hun er en champion i show, ikke med slede. Mikael, Henrikke, dette gjelder æren. Som ærenmor burde dere vite det. Avsted, Noblesse! Avsted! Det heter altså allé, ikke avsted. Jeg vet det. Alle, Noblesse! Denne komtessa Noblesse! Jeg håper vi vinner, mor. Det håper jeg også, gullet mitt. Men seier eller tap, vi er jo vinnere nå, så vi har deg vel hjemme igjen. Takk, mor. Men det kan jo være vi vinner dette løpet. Vi har trent. Trent med hundeslede? I Kalifornien? Sånn. Lykke til. Ok, kamerat. Ikke vær nervøs. Det er akkurat som skateboard, bare kaldere. Kom, kom igjen! Høy av! Høy av det! Høy av det! Høy av! Høy av! Kom igjen! Høy av det! Kom igjen! Fort, kom igjen nå! Høy av! Høy av! Høy av! Høy av! Høy av det! Høy av! Kom igjen! Ja, kom igjen nå! Kom igjen! Høy av! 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 Høy av!
Anne, vær snill og hjelp meg. Jeg er så redd. Isen brekker. Jeg kommer, tante Aud. Hold ut. Hva skal vi gjøre, Krølle? Vi må hjelpe dem. Krølle, hjelp meg. Hjelp oss. Sonja, flink fisk. Tante Aud! Nei! Så redd, Krølle. Du er sånn en god hund. Du reddet livet til tante Aud. Du er en helt. Åh, jeg trodde aldri jeg skulle høre meg selv si. Tusen takk, Krølle. Du er virkelig menneskets, eller nå, kvinnens beste venn. Tante Aud? Åh, shit, Aud. Jeg kommer virkelig til å savne deg, din rakkerunge. Du kommer vel og besøker din skrullete tante Aud, hva? Naturligvis. Her, Ulf og jeg vil at du skal ha den. Dere var de virkelige vinnerne i dag. Dessuten hadde du og Krølle slått oss. Hva sier du, komtesse Noblesse? Er vi venner nå? Hva er det Krølle gjør? Jeg tror han mener at hvis hun så gjerne vil ha den, så kan hun jo få den. Det tok lang tid å nå igjen, men vi er sammen nå. Det skjedde er helt glemt nå, det er oss som teller nå. Se når det ser mørkt ut, og gleden du er på. Tro på kjærligheten, den vil deg alltid nå. Kjærligheten vinner, den ligger alle så. Så vi kan ende hånd i hånd etter vonde år. Kjærligheten vinner, den ligger alle så. Den må komme innenfra. Litt fremde gode i andre, prøv så skal du se. Se når det ser mørkt ut, og gleden du er på. Tro på kjærligheten, den vil.